folkens! Hvordan går det med dere? I dag skal vi lage cupcakes! I dag skal vi nemlig lage de cupcakesene her! Så følg med, så skal jeg vise dere hvordan det blir laget. De cupcakesene vi skal lage i dag er gulrot cupcakes med cream cheese frosting. De er sjukt, sjukt gode. Det er mine favoritter, all time favoritter. Første gjør er å sette ovnen på 175 grader. Ikke varm luft, bare vanlig. Så, hvis du trenger oversikt over alle tingene som blir brukt i denne oppskriften, så er det bare å sjekke enten beskrivelsen, eller så kommer alt til å stå helt til slutten av videoen også. Sånn at hvis du glemmer noe eller lurer på en handleliste når du skal ut og handle, så er det bare å se slutten av videoen eller beskrivelsen på videoen. Så det første vi gjør er å blande sammen egg, sukker og olje. Når du skal ta olje, så funker det med solsikkeolje eller rapsolje. Bare pass på, for guds skyld, ikke bruk olivenolje, for det er ikke laget til å bake. Da kommer det til å smake helt jævlig, og ja, det blir ikke noe godt. Da skal vi ha 2,5 dl olje. Vi skal ha 3 egg. Jeg liker å ta i eggene først. Sånn at hvis det kommer noe skall, så får jeg fjernet det med en eneste gang. Så da er det 3 egg oppi den. 2,5 dl olje. Så er det 3 dl med sukker. Og for å lage cupcake, så er det jo ekstremt smart å ha en sånn her. Uten kommer du til å slite deg ihjel, og du blir... Ja, it's gonna be crazy. Forresten, alle produkter jeg bruker i denne videoen her, de kommer jeg til å linke i beskrivelsen under. Blant annet linken til denne kjolen her, og den her, og alle ting som du kunne trenge. Det ligger link til i beskrivelsen under, så bare sjekk ut det. Så det vi gjør da, er at den her skal da mikse i 5 minutter på 80% hastighet. Den her går til 10, så da setter jeg den på 8. Da skal den bare holde på i 5 minutter, så jeg setter på... Stopper dere! Sånn, da har den kjørt i 5 minutter. Så skal vi lage en melblanding. Skal vi ha 5 dl med hvetemel. Skal vi ha 2 teskjer med bakepulver. Skal vi ha 1 teskjer med natron. Skal vi ha 2 teskjer med kanel. Så blander vi det godt sammen. Setter det til siden. Og så, det her er jo gulrot cupcakes, så vi må ha litt gulrøtter. Så da skal vi raspe opp 5 dl med gulrøtter. Veldig viktig å skrelle de på forhånd. Jeg må bare si det, fordi om man ikke sier noe, så kommer alltid noen og sier «Ja, men jeg hadde jo mitt skall!» Så skal vi ha revet skall av 1 sitron og 1 appelsin. Da er det veldig viktig å skylle de godt før du begynner å rive, sånn at det ikke kommer noe smuss i cupcakene. Og da bare heller jeg alt sammen oppi denne blandingen. Og da skal det mikses på medium hastighet, altså på denne hvor den går til 10, så skal det mikses på 5 i 3 minutter. Sånn, da har den fått kjørtøy 3 minutter, og så tar jeg bare en sånn kleiv, bare går ned langs sidene på bollen, bare for å dobbeltsjekke at det ikke er noe som ikke har blitt blandet godt nok inn. Og så må man jo selvfølgelig smake litt da, vet du. Den der her er så god. Det er så sykt godt. Oh my god. Så tar jeg en sånn her. Som egentlig er vel til, jeg vet ikke om det er til is egentlig, det ser i hvert fall sånn ut. Så tar jeg bare en scoop av gangen. Mye lettere å fylle cupcakeformen med enn sånn hvor man bruker bare 2 spiseskjer. 2 spiseskjer gjør at det ofte blir veldig mye klin. Og da fyller jeg de ca. 2/3 fulle. Men de formene her, så ble det ca. 25 cupcakes. De formene her er litt mindre enn vanlige former. Så med vanlige former blir det ca. 15-20 cupcakes. Det hender man klarer å ødelegge noen cupcakes når man pynter de, så det er greit å ha noen muffinser eller cupcakes til overs, sånn at man kan øve seg litt når man dekorerer. Da setter vi bare de her inn i ovnen i ca. 20-25 minutter. Jeg kommer til å sjekke underveis med en sånn pinne for å se hvordan det står an med de. Så er det på tide å lage litt glasur. Jeg elsker jo den glasuren man har på toppen. Den smaker så sykt, sykt godt. Så det vi begynner med da er å ta 300 gram med smør. Smøret er det kjempeviktig at er romtemperert. Så det jeg liker å gjøre er å bare dele det opp i sånne biter som det her. Og så bare legger jeg det litt rundt på tallerken.
sånn at det får varmet seg opp ganske fort. Og da er det viktig at smøret skal ikke være sånn at det smelter, men det skal ikke være sånn at når du tar på det, så skal det ikke være kaldt på en måte heller. Det skal på en måte være ja, romtemperert, for da er det mye lettere å jobbe med det. Hvis du har det for varmt eller for kaldt, så er det vanskelig å få til den glasuren sånn at den blir i riktig konsistens. Sånn, da bare legger jeg det smøret her ved ovnen. Der er det litt varmere. Så kan vi begynne å sikte melisen. Her skal vi ha 200 gram med melis. Bare sikter vi det oppi her. Så skal vi ha 2 teskjeer med vaniljesukker. Du kan gjerne sette egentlig smøret til å romtempereres før du begynner å bake cupcakesene. Det glemte jeg midt oppi alt filmkaoset, så jeg puttet de 15 sekunder i mikro. For guds skyld, ikke putt de for lenge i mikro, for da smelter det og blir for varmt. Det må du ikke gjøre. Ta 5 sekunder av gangen. Så nå er de veldig sånn, ja, myke og gode. Mykt og godt smør. Bare har jeg det oppi her. Så skal den her kjøres på høy hastighet i ca. 6-10 minutter, helt til du ser den på en måte bli hvit. Det er det som er veldig mye av trikset med frosting, at den skal være hvit. Da er den perfekt. Begynner vi rolig, så ikke det blir mel all over the place, eller melis all over the place. Sånn, da er cupcakesene ute om igjen, og de står og kjøler seg ned. Da er den her kjørt til den er helt hvit. Da skal vi ha oppi 200 gram med Philadelphia-ost. Og så skal vi ha oppi 2 spiseskjeer med sitronsaft. For guds skyld, pass på at du ikke får med noen steiner fra sitronen, for det er helt krise. Ingenting er verre enn å spise en cupcake og så bare, oh no, what was that? Så da skal den mikse på cirka medium hastighet i 1 minutt, bare for å få den inn. Pass på at den ikke holder på for lenge, for da slår du lufta vekk fra den cream cheesen, eller creamen, som vi har laget fra før. Sånn, når den var halvveis, så tok jeg bare en sleiv, og bare kjørte rundt i hele, bare for å blande litt sammen. Sånn, så pleier jeg å bare fordel den litt ut til sidene. Og så, mens jeg lager fondantpynten, så liker jeg bare å sette den kaldt, for da er det litt lettere å jobbe med den når man skal fordele den utover cupcakesene. Men først må vi smake på den her. Herregud. Lord Jesus Christ! Oh yeah! Oh yeah! Nå begynner det noe veldig morsomt, og det er nemlig å lage fondantfigurer. Dette er selvfølgelig litt sånn ekstra, du trenger ikke gjøre det, men det er gøy. Jeg har jo kjøpt 4 forskjellige former. En som er i babydrakt, en sånn body som babyer bruker, en liten vogn, en liten sånn hest, og så en liten tåteflaske. De her er blå. Tantebarnet mitt kommer til å bli en jente, så det har ikke noe å si, fordi fondanten skal uansett bli rosa. Så her har jeg da fondant. Da tar vi en god bit med fondant. Og for å være helt ærlig, så vet jeg nesten egentlig ikke hva fondant er. Jeg tror det er noen sugar paste, et eller annet. I don't know. Man kjøper det ferdig, og så spør man ikke noe mer spørsmål enn det. Men jobben litt i hendene, for den er sykt hard når du skjærer den. Ok, det her er skikkelig workout i hendene. Hvor er Fredrik når jeg trenger den? Så, jeg vil jo ha det her rosa. Selv om det er litt sånn kjent stereotypisk i 2019 å gi rosa til en jente, så gjør jeg det for det, fordi jeg synes det er gøy. Så det jeg gjør når jeg skal gjøre fondanten min rosa, er at jeg bruker en sånn pink icing color, heter det her. Så tar jeg bare en pinne. Så går jeg litt over. Og viktig, ha bakepapir under, og ha på en handske. Når du fordeler dette rundt, nå hadde jeg bare 1 handske, jeg var veldig forberedt i dag, skjønner dere. Så ja, det kan bli litt tricky, men det skal nok la seg gjøre. Fordi det her er konditorfarge, og hvis du ikke har på handske, så kommer du til å få rosa hender. Og det
er en look som kanskje ikke funker så bra. Sånn, da har vi endelig en rosa klump. Som er, nå har vi jobbet den fargen din såpass godt og jobbet den i et par minutter, at den kommer ikke til å smitte noe særlig på hendene. Så nå er det bare å go for it. Så det jeg gjør da, at jeg bare tar litt mel på bordet. Og så bruker jeg, du kan bruke et vanlig kjevle, men det jeg anbefaler en sånn en. Veldig flott greie. Jeg har klart å miste de som er på siden, hvilket er veldig, veldig kjipt. Fordi da vet man ikke at hele blir like tjukk over hele, men det tar man litt sånn på cirka. Sånn, da har jeg fått rullet ut fondanten. Og så er det på tide å bare stikke noen figurer. Stikke ned i sånn først. Og så trykker jeg på toppen. Og da blir det en sånn liten, søt figur. Den ser sånn ut. Sånn, da har jeg fått lagd mange flotte figurer. Så bare slenger jeg de over på bakebrett, mens jeg skal pynte det andre, sånn at de får tørka litt. Da er det på tide å pynte cupcakesene. Jeg tar da en Wilton 2D-tipp. Tar jeg bare og putter ned i pipingbaggen først. Viktig å ta den ned i posen før du begynner å helle den oppi. Sånn, setter den opp i et glass. Så er det lett å få oppi. Sånn, da er det på tide å sprøyte med sprøyteposen. Jeg liker å teste ut bare frostingen kjapt på et bakepapir først, eller på noe annet først. Du kan selvfølgelig ta en cupcake hvis du har noe ekstra. Bare for å sjekke hvordan kremen er, rett og slett. Om den er litt for tjukk, eller hva den er. Ok, nå har den stått litt lenge i kjøleskapet, så den har blitt litt hard, men det går fint. Det er bare lage en liten rosett sånn. Siden jeg skal legge en figur oppa, så lager jeg på en måte en litt flat rosett. Sånn! Da er alle dekorert med frosting. De ser så sykt gode ut. Jeg tar en som jeg selv skal spise etterpå. Så da skal jeg bare legge hver og en sånn. Nå har de rekket å tørke bittelitt, så de er litt stivere. Bare legge en opp av hver. Sånn, da er endelig cupcakesene ferdige. Og så ble de. Da håper jeg du synes det var gøy å se denne videoen her. Si gjerne ifra i kommentarfeltet hvis du vil se enda mer kakevideoer, eller bakevideoer, eller matlagingsvideoer generelt. Jeg synes i hvert fall det var kjempegøy å lage cupcakes med dere i dag. Og test gjerne ut oppskriften selv. Send meg gjerne bilder på Instagram @stinablogg hvis du prøver ut oppskriften, og si hva du synes. Husk å abonner på kanalen min, så ses jeg snart igjen. Ha det bra!